Tidligere har vi snakket om at vi må omskolere hjernen til å tolerere mer belastning, både fysisk og psykisk. Grunnen til at vi anbefaler aktive behandlingsformer er rett og slett for det første lærer vi raskere når vi i aktivitet. Dessuten er det viktig å utfordre seg sånn at man kan få erfaringer som gjør at alarmberedskapen i kroppen skrus ned og omskolerer hjernen. Husk at smerte situasjonsavhengig. Når vi i aktivitet, produserer kroppen forskjellige stoffer. Du har kanskje hørt om endorfiner. Endorfiner en gruppe stoffer som kan få oss til å føle oss bedre, og kan påvirke oss sterkere enn medisiner, selv de sterkeste, men helt uten bivirkninger. Vi kan derfor si at hjernen har et apotek, hvor disse stoffene lages. Informasjonen i disse videoene kan være til hjelp hvis den brukes i kombinasjon med å utfordre seg samtidig, så du selv kan få erfaring med hva som oppleves som trygt, og få i gang ditt hjerneapotek. Det betyr ikke at du skal plutselig sette i gang med en masse aktiviteter, og at mer aktivitet nødvendigvis gir en raskere effekt. Du husker kanskje tilbake til videoen hvor vi forklarte om den biopsykosociale modellen, og at tilpasset fysisk aktivitet kan være med å snu en nedadgående spiral til en oppadgående spiral. Her det altså ingen fasit, og det gjør det vanskelig for mange. Det kan være vanskelig å finne sitt utgangspunkt, og for noen kan det føles som et nederlag, og erkjenne og akseptere at kroppen tåler mindre, eller i dårligere form enn man trodde eller tenkte i utgangspunktet. I denne delen av prosessen kan det være nyttig å få veiledning av en fysioterapeut for å gi trygghet omkring bevegelse og bruk av kroppen. Det vanlig å få økte smerter når man øker aktivitetsnivået sitt. Det handler vel så mye om å trene opp toleransen for aktivitet, som å trene muskelstyrke eller utholdenhet. Noe som kan gjøre dette vanskelig at toleransen også kan variere ganske mye fra dag til dag for enkelte. Det kan derfor være lurt å loggføre alle, absolutt alle aktiviteter, for å lettere kunne se eventuelle mønster som påvirker i enten positiv eller negativ retning. Vi vil igjen påvirke at fremgang ikke går i en rett linje, men både frem, tilbake og på stedet hvil. Når du skal utfordre deg utenfor din komfortsone, det en forutsetning at du har kunnskap nok til å føle deg trygg. Hvis du blir usikker eller engstelig på at det du gjør kan få negative konsekvenser, så vil denne aktiviteten aktivere alarmsystemet ditt og derved øke smertene. Derfor så det viktig at du føler deg ferdig utredet medisinsk og har fått svar på det du lurer på fra legen din. Hvis du ikke føler deg ferdig utredet, bør du snakke med fastlegen din om dette. Det viktig å utelukke årsaker til smerten som farlige eller årsaker som man med enklere kan gjøre noe med. Som du har lært nå, så betyr din smertealarm ikke nødvendigvis at noe som vondt farlig. Det kan også være vanskelig å finne den eksakte årsaken til det som utløser smertealarmen. Den kan jo bli så sensitiv at den utløser seg selv, eller utløses av stimuli som ellers helt normale, som for eksempel å bli strøket over huden. Mer utredning gir derfor ikke nødvendigvis et svar, men kanskje kan en grundigere samtale mellom deg og fastlegen om det som gjort av utredning være til hjelp. Det viktig at du forstår og vær trygg på at smerten ikke skyldes noe som farlig. Det smerter som nye for deg, eller endrede, og som ikke går over, kan det også være lurt å få en undersøkelse hos fastlegen. Når du forstår mer om hva som kan påvirke smerten din, så kan det være lettere å klare å opprettholde aktiviteter, til tross for at du kanskje kjenner økte smerter.